Vi kan ikke kjøre det driten her! Gi meg en ordentlig bil vis da! Hey, det her er det sykeste jeg har vært med på i hele mitt liv, da! Sorry, beklager, men kan jo ikke være snill og pause løpet. Please, vær snill, jeg får ikke å kjøre. Yo! Salam aleikum, aleikum, assalame! Jeg ønsker deg varmt hjertelig velkommen til en ny episode med Forza Horizon 5. Mitt navn er Fredrik Elnorvin, og det er som alltid utrolig hyggelig å se deg. Og i dag, folkens, i dag skal vi ta og kjøre ingen andre ringere enn det å faktisk kjøre superraske biler! Og jeg elsker superraske biler! Så hvis du allerede ikke har lagt en stor tommel opp på videoen her, eller abonner på kanalen min, eller følg meg på Instagram eller Snapchat, så kommer jeg til å legge meg ned i fosterstilling og begynne å grine. Akkurat her, akkurat nå. Så ta oss og gjør det med en gang! Så vi har hoppet in-game, folkens, og se på det her da, hæ? Se på Porsche her da! Å fy flate! Hæ? Det er faktisk første gang jeg ser den her nå, er akkurat oppgradert den fully upgrade, 10 på absolutt alt, eller mer eller mindre enn nesten her for alt. Og da står vi her på Horizon Apex, da tenker vi bare tar oss i klampenivåen her og kjører på dit vi i alle fall skal ta oss og bile til. Og det er nemlig en nytt oppdrag, eller en ny fortsettelse på restaurantene her. Å fy flate, kødde du det? Den her, å fy flate. Altså seriøst, bilet her var seriøst like treng som denne snegle for oppgradert den. Men nå har jeg full oppgraden, altså nå er en 10 på absolutt alt. Å fy flate, så drar meg i rastaflaten baklengs i fullkassa, kan jeg få se et orkela. Å, drit å blende meg, de forbannet potet. Men som sagt, vi skal ta oss og fortsette på en ny expedition, en ny greie i deres storyline her i Forza Horizon 5. Jeg tror det er en canyon expedition, så derfor tar vi bare trykke på enter her nå. Kjem oss inn og trykke på solo, og så kjører vi på og ser på hva i alle dager er vi skal ta oss gjennomføre, og hva i alle dager er det vi faktisk skal ta oss gjøre. Fiesta de la Luna coming up. Wait, what's the Fiesta de la Luna? It's a full moon. What's the Fiesta de la Luna? Så vi hoppet over fra en helt ny og moderne Porsche rett over til en eldre versjon av Porsche Carrera med også hashtag Squad Goals. Alright, hva som skjer? Greit, vi er i alle fall oppe in-game. Kult, nylig. Jeg gleder meg masse for å se på hvordan denne bilen her opererer. Det som jeg synes er alltid veldig spennende og veldig morsomt i alle fall, det å se på hvordan i alle fall de her bilene som liksom du får på en måte i storyline da, hvordan de opererer. Altså, er det jeg som styrer, eller er det noen andre? For nå er det ikke jeg som girer her. Kan jeg gire ned? Kan jeg ikke gire ned? Kan jeg ikke gå opp? Alright, da tydeligvis er det automatisk styring, giring eller pakka. Nei, ikke gire, ikke syn, nei. Ja, men du kan ikke gjøre det der nå da! Skal bøtte meg, kan du sånn over giringa, og så tror jeg kanskje det er faktisk styringa, men styringa er det jo ikke. Nå kan jeg velte helt, åh, nice, nå kan jeg ta oss gjøre det. Ok, svingen er litt langt kraftig. Litt for fort her. Ok, kom igjen nå, klamp etter bånd. Skal vi se, her har vi seriøse vimsepetter også. Og så kom for å kjøre dem i moderne biler når jeg får denne skipbilen her. Nei, kudda, det er ikke skipbil. Ikke skipbil, Porsche, jeg er sjokker. Ikke drap meg, vær snill, please. Neida, men altså, jeg er bombesikker på at dette er en bil uten like, altså. Det er sånn akkurat hvis du sier at det er sikkert noe offroad-greier som kommer til å skje noe som jeg ikke får brød på. Ok, drive to the Fiesta de la Luna, den er grei. Også, den er grei, legge en brei. Eller ikke legge en brei i det hele tatt. Bare kjør i alle fall dit hvor det er fyrverkeri. Det er som OC-fare. Nei, vi driter å føde VN, Sånn seriøst, vi driter jeg. Kom igjen nå, kjør på. Og that's it, hæ? That's it. Fy flate, det er... Hva er dere der for noe? Half these people came for the Fiesta, but the other half came just to see you. Nei! Hva kaller dere her? Hva i svarteste er dere her for noe? Hva er dere her for noe? Vi kan ikke kjøre denne driten her! Gi meg en ordentlig bil i minst da! Hva er dere her for noe? Altså, er du seriøs med meg? Altså, kødde du meg liksom? Ja vel, greit, kan jeg få se first person her? Nei, det går selvfølgelig ikke, hæ? Det går selvfølgelig ikke. Ok, så i alle fall vårt oppdrag er å kjøre gjennom paraden her, dere her sirkuset av en bil. Også i alle dager. Ja, ja, det går i alle fall fint da. Slipper jeg å kjøre jævlig fort på krasj og tull og kødd og ditten datten i alle fall det som er. Kjør gjennom paraden. Kanskje skal jeg kjøre inn noen folk her på veien nå. Neida, jeg tullet. Det var kødd. Kan ikke gjøre det. Og så skal vi stoppe heller. Jeg skal jo ta oss og kjøre rett gjennom folkemengden, for nå så det ut som det var i alle fall ikke noe mulig til å kjøre gjennom. Men det er greit, sånn cutscene, da stopper jeg. Alright, kjør til Canyon, det er det som er i alle fall objektivet, men i alle fall skjer det noe. I don't really know. Hashtag after party, ok. Og da skal vi fortsatt kjøre den her da. Vet du hva? Nei, jeg likte faktisk mye bedre Porsche nesten for å si det sånn. Men hva i svarteste her? Hva i svarteste? Nå begynner jeg å gå fort da. Alright.
Det här är det sykaste jag har varit på. Det här är det sykaste jag någon gång har gjort. Vad är det här för en bil? Speed trap. Woo! Let's go. 222 km/h. Det var clean då. 20 då. All right, jag tror jag kan hålla den här så fort ass. Det är faktiskt helt sinnsjukt rart att på kör så fort i en så svår bil som det här. Jag vet inte hur fort jag kan liksom köra för att skansa ut. Okej. Det känns i alla fall lite den bättre att köra. Han sitter i alla fall väldigt gott på vägen och det är jag väldigt glad för. Den skransar inte med ens gång och jag burn inte ut och det är ganska fint. Ganska grejt. All right. Ska vi se här då. Kan jag pröva längre break? Kan jag pröva längre break? Kan jag pröva på det? Kan jag pröva? Nej, det gick inte. Jag klarade inte att lägga break. Sorry. Jag klarade inte att lägga break. Beklager. Jag tänkte att drifta i alla fall lite grann här. Pröva att vara lite grann kul, men det går ju självklart inte att vara kul i det spelet här. Det gör det överhuvudet inte. Men sitt bra då. Det ska du få la. Det sitter väldigt bra på vägen. Väldigt, väldigt fint. Väldigt digg. Jag tänkte jag bara pröva att ta klampen i bonden här och köra så fort som avrådet klarar med bilen här. Ska vi se hur verkligen gott den sitter på benen. Woo! Kom igen nå! Kom igen nå! Yay! Det här är det sykeste jag har varit på i hela mitt liv, va? Det är sikkert Porsche nå, vet du. Det är sikkert Porsche-bilen også. Och det var mindre bensinligt. Alltså, det var garanterat Porsche-bilen som var i alla fall under den där cirkusen bil. Där skal vi selvfølgelig fly igjen, og da vi tilbake på en ny outpost, Horizon Rush, som også et nytt, hva heter det, en ny del av deres storyline her, for du har forskjellige, og i hvert fall outposts som kan ta oss gjøre. Så det er stille. Det er veldig, veldig kult. Er det muligheter for å i alle fall vise litt av kartet? For her i alle fall er det hinsykt mye å gjøre, Kajus. Vart det ser jeg for nå? Altså, hele mappen mitt er jo seriøst overfylt med kun sånne forbannet races og speed traps og den måten jeg er på. Altså, jeg ser jo ikke mappet. Altså, hvor er mappet? I don't really know, for den er begravd levende av sånne icons som er der. Alright, men det var veldig stille. Da har jeg i alle fall satt waypointet til i alle fall en ny plass vi kan ta og så baile til. Vi har også en nytt player house. Kult, vi er tilbake i Porsche'en. Den selvfølgelig den gode Porsche'en. Og da tenker jeg vi bare tar oss i klampen i bånd her. Klampen i bånd så fort at jeg må ta oss og... Nei, vi skal ta oss og kjøre videre her nå. Nice. Alright. Fett, fett, fett. Da kjører vi bare på. Så ny outpost, det er kult. Ny outpost, stilig her. Stilig. Uff, den lunsjen på den her, altså, den er digg. Nice. Kom igjen. Fett. Kjør jo fortere nå, Bastemor. Kom igjen da. Altså, jeg vet at det er jeg som kjører bilen her, men kom igjen da, please. Nydelig. Da får vi komme frem til race, jeg. Og da er jeg veldig spent i alle fall da, siden her er jo selvfølgelig et road race, men jeg er spent på å se om jeg har muligheten til å faktisk kjøre, eller bruke bilen her da. Det er jeg veldig, veldig spent på. Jeg liker jo biler, jeg liker også Bugatti, men Bugattien kjører jeg bedre med ikke igjen, husker jeg siste gang her. Så i alle fall, vi har recommended på mer eller mindre Chevroleten, Toyotaen, Mercedes, Porsche'en, og selvfølgelig våre Porsche som vi har her nå har vi også på recommended, og den er også all-wheel drive. Så selvfølgelig skal jeg ta og kjøre på med å bruke Porsche'en her ferdig, så prøve den ut. Det er ditt aller beste på hvordan vi kan ta oss og bruke den her i races. Så dere husker det, folkens, jeg snakket om at det er veldig bebyggelse i spillet, altså da følger vi på det her. Følg med på det her, folkens. Skje på bakken her nå. Skje på bakken her nå. Hvor skal jeg kjøre den? Hvor skal jeg kjøre den? Hva er det her for noe? Hvor skal jeg kjøre den her? Hvor skal jeg kjøre den? Jeg får ikke til å kjøre. Sorry, beklager. Men kan jo ikke være snill og pause løpet. Please, vær snill. Jeg får ikke til å kjøre. Jeg får ikke til å kjøre. Nå er folk langt unna. Der, ja. Hei, der kom en. Jeg fikk jo dem pangstarten da. Og hva med meg her? Hva med meg her? Jeg kan ikke starte med det her. Hadde det bakmonoen kan flytte seg her. Han flytter seg. Får jeg til å ta igjen med det der, hæ? Får jeg til å ta igjen med det der, altså, jeg vet ikke, ass. Jeg vet ikke. Jeg håper virkelig det. Vi får se. Vi får se. Kjører vi på. Kom igjen nå. Jeg gir meg ikke så lett, ass. Kom igjen. Legg oss i hvert fall til høyre. Legg oss til høyre nå. Og så kjører vi på. Jeg har kjent å få en liten utfordring her, for å være til, ass. Come on. Kjære, ja. Nå kjører vi på. Fett. Kult. Come on. Nice. Fint. Veldig, veldig bra. Ok, hold fokus nå. Nei, jeg misset den der ute. Nei, Fredrik, slutt da. Slutt din lille lurekopp. Slutt nå, din lille luring her. Har vært et spøkelse. Lenger ut. Kom igjen nå. Få den opp, fjerde. Femte. Kom igjen nå. Ikke ta den for mye. Kom igjen nå. Ta den ned fra igjen, kom igjen nå. Ferrari må jo ta igjen her. Nå må du vise hvem er best der! Porsche, lever sakene! Kom igjen nå! Vis hvem som er sjefen her nå! Der ja! Parker dere Ferrarien! Nydelig! Og så kjører vi på! Kom igjen nå! Kom igjen! Klampen i munnen!
Let's fucking go. Jeg må bare være sikker, altså. Bare følg med her nå, for plutselig kommer det en helt sinnssyk... Nei! Alt for straight her, alt for straight. Akkurat vekk. Nå kommer jeg innerst, ikke sant? Eller ytterst. Og da hadde jeg altså tapet på det her. Banna løk, ass! Må jeg ta igjen dere bilene her igjen nå? Seriøst, liksom. Seriøst. Ok. Men Ferrarien gir bra, altså. Ferrarien gir veldig, veldig bra. Jeg har faktisk smekt inn på det her, faktisk. Kom igjen nå. Kom igjen. Jeg tenker at i alle fall hvis jeg klarer å komme meg på speed her nå, så klarer jeg det. Flytt deg. Er det DeLorean? Har vi med en DeLorean på denne mappen her også? På løpet? Altså, jeg vet ikke, ass. Fy flate. Æsj, ass. Fy flate. Køddulig. Altså, det var seriøst. Det gikk fort, ass. Det gikk for seriøst. Sinnssykt fort. Femteplass. Sjukt, det. Sjukt. Men dere kjenner meg, folkens. Jeg gir overhodet ikke opp før jeg tar, og så vinner der. Jeg gir overhodet ikke opp. Jeg skal ta så restart dere her og kjør på helt i alle fall. Det kommer på førsteplass. Er det artig, ass? Er det seriøst dritartig? Jeg digger det hele spillet her. Jeg elsker det Forza. Det er så sinnssykt artig. Altså, jeg er ikke den beste i alle fall med ratt og pedal og hele pakka her, ass. Men det her er seriøst. Det her er sinnssykt morsomt. Jeg digger det. Jeg elsker det adrenalinfølelsen jeg får når jeg kjører biler her. Det spillet her er helt sjukt. Altså, gi meg en større skjerm, så jeg bare gir meg en større skjerm. Gi meg enda bedre følelse på det spillet her. Åh, jeg digger det. Så det her uten tvil ekstremt, ekstremt kult. Altså, jeg har virkelig ikke ord for det. Her, ok. Alright, da ble jeg forkastet inn i alle fall til det her mappet her. Det er faktisk slik med å faktisk finne det. Men i alle fall, vi har satt opp Horizon Festival Mexico. Vi har gjort Apex. Vi har gjort Rush med denne greien her nå. Vi har Street Scene. Og så har vi selvfølgelig den Baja Cross Country. Den er PR-stunt, stilig. Hva er Dirt Racing, som er selvfølgelig veldig, veldig kult. Men, hva jeg tenker Cross Country eller Dirt Racing? Hva med Cross Country? Det virker faktisk helt sinnssykt. Explore an active volcano. Det er i alle fall det jeg skal ta oss gjøre i neste episode, folkens. Explore a volcano. Det tror jeg blir veldig kul. Og så skal vi ta oss og kjøre på med en... og utforske en vulkan. Så folkens, dere har utrolig masse til å glede dere til det neste gang. Dere får da huske å legge en stor tommel opp på videoen her. Abonner på kanalen min og trykk på bjella. Ta oss og gjør det med en gang så du ikke glemmer det. Kommenter under også i kommentarfeltet på hva favorittbilen din er i Forza. Så kan jeg kanskje ta oss og kjøre med den i en video en eller annen gang. I alle fall, glede meg utrolig masse. Glede meg stort og masse gang. Du får ha en fantastisk kvinne videre. Snakkes vi veldig snart igjen med en helt ny video. Alright, ha det godt da.